små er bortskjemte snørvalpa ikke har gidder å lese litt lokalhistorie om området her før dere kommer valsende sent på den helvetes nedtraktoren deres. Under 2. verdenskrig så var Øksfjorden en utrolig viktig plass for tyskerne. Det var en holdeplass for tyske krigsskip. Folk ble torturert og banket og mishandlet hver eneste dag. Tror man jeg sier det. Dette var onde satans jævla. Se hva da? Fortune and glory, kid. Du vet ikke hva vi må gjøre, ikke sant? Beach.